ที่ส่งให้พ่อแก่น ดอกไม้สวยจังเลย คนเยอะ มีดอกไม้เต็มนอนมาก หนูชอบดอกไม้ สวยมากเลย หนูดูรูปปั้น รูปปั้นไม่มีเสื้อผ้า เขาไม่ใส่เสื้อผ้า เขาดูสีหน้าทาเลียน เห็นสีหน้าทาเลียน หนูมาที่นี่หลายครั้งแล้ว อากาศดีมาก หนูดูผู้คน หนูเดินไปรอบๆ หนูยิ้มให้คนอื่น หนูเห็นต้นไม้เยอะ หนูเห็นดอกไม้เยอะ เปรียบสนทนาภาษาโนเวย์ Det er veldig fint vær. Det er veldig fint vær. Det er veldig fint vær. Akadima. Det er få mennesker her. Det er få mennesker her. Det er få mennesker her. Mange reiser hit. Mange reiser hit. Mange reiser hit. Jeg kom hit mange ganger. Jeg kom hit mange ganger. Jeg kom hit mange ganger. Det er
mange blomster. Det mange blomster. Det mange blomster. มีดอกไม้จำนวนมาก Jeg liker blomster. Jeg liker blomster. Jeg liker blomster. หนูชอบดอกไม้Jeg ser på statuen. Jeg ser på statuen. Jeg ser på statuen. Nå du roper. Jeg ser på folk. Jeg ser på folk. Jeg ser på folk. Nå du på kon. Jeg smiler til andre. Jeg smiler til andre. Jeg smiler til andre. Nå gir meg kunden. Jeg går rundt. Jeg går rundt. Jeg går rundt. Nå dømper jeg bra. Leo popper meg. Så vet jeg hva.